Hei, jeg Øystein Ek, og jeg er hverken båtbygger eller spesielt god til å seile, men jeg har denne gamle seilbåten som jeg har tatt opp restaurering av. I forrige video så viste jeg hvordan kjølstokken ble skiftet. Det er jo nå 8 år siden, og den har tørket godt, fordi den har stått på land helt siden da. Den har fått noen skikkelig tørkesprekker, og det må utbedres. For det er jo nettopp sånne sprekker som gjorde at den gamle originale kjølstokken råtnet. Ferskvann er jo treverks verste fiende, og når det er tørkesprekker oppå kjølstokken inni båten, så kommer det ferskvann, og det trenger inn, og da råtner det. Så det jeg gjorde var å frese ut 25 mm breie spor, lage noen lister i eik, og lime de inn med epoxy. De sprekkene kunne jeg bare ha tettet igjen med noen type tetningsmasse à la Tek 7, eller limt igjen med, altså fylt igjen med epoxy. Men det er materialer som ikke beveger seg. Treverk er et levende materiale og beveger seg da ettersom fuktigheten forandrer seg. Og det ville sannsynligvis bare endt med at det hadde åpnet seg på siden av for eksempel epoxy. Og da hadde fått en ny sprekk, og problemet var det samme. Ved å fylle med treverk så beveger alt seg likt, og da går det greit. Så da er det bare å sette i gang. Epoxy overføres i 2 ganger. Først ufortykket lim for at det skal trenge inn, og så med en sånn fyllmasse som gjør at det blir tjukkere og fyller ujevnheter. Så da, når den var blitt høvlet slett under, så var det bare da å få passet på at den hadde samme bue under som det jernkjølen har over. Kjølstokk i eik er ikke spesielt fleksibel, men 1300 kilo med støpejernskjøl er definitivt ikke fleksibel, så de må ha lik bue, det må passe. Så da var det bare å lage en mal
på buen oppå kjølestokken og skjære ut en ny mal som da skulle passe under kjølestokken. Det er jo lurt at kjølen kommer rett på båten også. Så da måtte jeg da få båten i vater, og så sjekke at kjølestokken under også var akkurat i vater da. Jeg synes jo det er litt hyggelig å få litt selskap når jeg står og jobber. Og Per Ort Jøntvedt har altså da tatt med seg sin båt ut av hagen. Så det er nok en hageseiler som går inn her. Han skal stå og jobbe med den her i vinter. Nemlig Vassvis, som er en seiltårn bygd av Abrahamsen i Langesund. Eller den er bygd egentlig før den flyttet til Langesund. Den er bygd i 1929. Så nå skal den stå her og få en liten makeover i løpet av vinteren. Ved siden av vannskrekk da, som det er så mange slemme motorbåter her, så de måtte få en seilkogg inn her også, så ikke den følte seg så ensomt vannskrekk. Da her står den. Men den har stått lenge i dansk, er det ikke det? Jo, den har ikke vært på vannet på 15 år, tenker jeg. Ja, 12-15 år. Vannsvegg 1, 2, 3 og 4, faktisk. Ja. Men her er motoren helt i orden da. Det er ny cylinder på den her 5 Marna, som har gått med ferskvannskjøling siden jeg byttet cylinder, så den er akkurat så ny. Den står hjemme, den kommer opp etter hvert den. Så det er moro. Yeah. Og så var det bare å begynne innvendig. Ut med båndstakene, altså de som går på tvers, inn i båten. Skru de ut og starte fresinga.
helt fram i baugen innvendig er det da altså for trangt for tresen, så da må du ta fram hoggjernet. Ja, da er den delen av prosjektet ferdig. Og det er heldigvis lenge til våren, for det er nok igjen å gjøre. Takk for at dere så på. Håper vi ses.